Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Random Genetic Challenge med katter! Jeg gleder meg så utrolig til den her. Jeg utrolig glad I katter, så jeg gleder meg skikkelig. Uansett, da starter vi som vanlig her med fornavn. Tre terningkast som alltid. 1, 2, 3. 1, 2 og 3. Abel Karlsen. Jeg fant ut at på den terningsappen min, så kan jeg legge til flere terningkast. Så I stedet for at jeg skal sitte da og prøve å telle samtidig som jeg gjør det her, så fant jeg ut at jeg kan ta alle tre samtidig. Så det gjør jeg da nå. 12 ble det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11 og 12 rampete. Disse kattene pønsker på noe, de oppfører seg ofte dårlig, og kan til og med oppfordres til å gjøre det. Girl! Det kanskje en gutt? Boy! Det ble 12 en gang til. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Lusker. Disse kattene liker å luske rundt I nabolaget. Sender du dem ut, kan det hende de kommer tilbake med ting de har funnet. Og det veldig bra, for det kan du faktisk tjene penger på. Så, let us see you, cat. 1, 2, 3. Det tror jeg kanskje at jeg trykket to ganger, fordi jeg fikk sånn dobbeltklikk på en måte. Jeg litt usikker på om jeg gjorde det, så jeg trykker to ganger til, bare sånn for å være på sikre siden. 2 og 3. Sibirkatt. 1, 2 og 3. 1, 2 og 3. Det var ikke så veldig mye haler å velge mellom. 1, 2 og 3. Og dette her kan bli spennende. 1, 2, 3. 1, 2 og 3. 1, 2 og 3. Ja, det kunne ha gått bedre, og det kunne ha gått mye verre. 1, 2, 3. Jeg legger til klær, men det tar jeg etter at jeg har tatt hodet på katten. 1, 2 og 3. 1, 2 og 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes, vi fikk en sånn crazy farge. 1, 2 og 3. Så tar vi da på noen klær. 1, 2 og 3. Det her. Å, fantastisk. Da legger vi til en hundkatt. Hun skal hete 1, 2 og 3. Salter. 1, 2 og 3. Salti Andersen. Og så det da tilbake med den appen her. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og 11. Nysgjerrig. Disse kattene mer nysgjerrig på omgivelsene. De liker å undersøke ting rundt omkring I huset. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fri sjel. Disse kattene liker å vandre rundt I verden, nesten som om de var ville dyr. Men slapp av, de kommer alltid tilbake for å få mat. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Revirbeskytter. Disse kattene beskytter sitt eget territorium. De aggressive mot alle nye de møter. Så da det raser her. 1, 2 og 3. 1, 2 og 3. 1, 2, nå holdt jeg på å glemme å vise hvilken det ble. Og 3. Det ble en stutt hale. Åh, det her, alltid spennende. Hvilken
farge får dyret? 1, 2, 3. Første var skikkelig kul, egentlig. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Seriously? 1, 2 og 3. Det var skikkelig playing cut. 1, 2 og 3. Og så tar vi da hodeformen før klær. 1, 2 og 3. 1, 2 og 3. 1, 2 og 3. 1, 2, 3. Åh, den andre var mye kulere. Sånne masse regnbuefarger. 1, 2 og 3. Og så det klær. 1, 2, 3. Så da leker vi med genetikk her. En, to og tre. En, to og tre. Puskin. Puskin. What? Så det da den terningkasten her igjen. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Leken. Disse kjernedyrene elsker leker og vil leke hele tiden, selv når de ikke gira. Oh my god! This is so cute! 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 og 9. Vennlig. Disse kjernedyrene er som regel vennlige mot simmer og hilser på simmer de treffer. Tretten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. Rampete. Disse kattene pønsker på noe. De oppfører seg ofte dårlig og kan til og med oppfordre seg til å gjøre det. Bare øya, bare. Så la oss se på deg, Pjuskin. Når du voksen. Og søt da. Den var veldig søt. Og så må vi jo legge til klær som alltid. 1, 2 og 3. Det sånn der julegenser. It's so cute, og det så passende, for det nærmer seg jul. Alright. Skal vi lage en... Det var en gutt jeg hadde i start. Jeg tror det. 1, 2 og 3. Det ble samme, bare at hveråret forandret seg. 1, 2 og 3. Daisy Carlsen. Hvilket trekk har du, Daisy? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Prat som disse kattene elsker å mjaue. Du synger til og med hvis du ber dem om det. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Bortskjemt. Disse kattene bortskjemte skapninger. Det hjelper nesten aldri å kjefte på dem. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Lusker. Disse kattene liker å luske rundt i nabolaget. Sender du dem ut, kan det hende de kommer tilbake med ting de har funnet. Og du, Daisy, hvordan ser du ut som voksen? Ja, det var litt lite hode i forhold til kropp, men ja, ja. 1, 2 og 3. Og det akkurat samme bekledninger som broren sin. Det søtt! Utrolig søtt! Det ser ikke ut som at den katten her så veldig glad i det, men sånn. Jeg kledd som brutteren!
Vet du hva, det faktisk innmari kjipt, det husker jeg en gang, fordi fun fact om meg at en gang på 90-tallet så skulle jeg og broren min klippe oss i Oslo. Og så, jeg hadde jo kjempelangt hår, og brutteren og jeg ble klippt likt. Det var ikke kult. Jeg tror det finnes ett bilde fra den tida, og du ser meg sitte der bare helt sånn, liksom. Altså, det var ikke kult i det hele tatt. Altså, broderen og jeg, vi ser hvem vi ligner på. Begge to ligner på pappaen vår, liksom. Så vi trenger ikke da i tillegg å ha lik hårsveis. Og i tillegg så hadde jeg på meg sånn singlet, og broderen hadde på seg sånn der, altså sånn singlet for menn, da, hvis du skjønner. Så det hjelper jo ikke, og i tillegg så var det sommer, så begge to hadde på seg shorts. Vi så ut, altså alle sammen skjønte at vi var søsken, men hadde jeg vært litt høyere og litt større, så kunne kanskje folk trodde at vi var tvilling, liksom. Altså broren min 4 år eldre, så det var ikke kult. Og jeg skjønner den katten her så veldig godt, at den var sånn... Ja. Men uansett... Tusen takk for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!